da så har jeg enda en ny video med... Hei. Hva er det? Med hei? Ja. Med Hans Ivar, min lillebror. Det er veldig mange som har spurt om jeg kan lage flere videoer med han, så da gjør jeg det. Og det her er en slags del 2, eller en sånn hashtag del 2-ish video, som handler om at jeg styler Hans Ivar. Det er en jeg styler Hans Ivar-video. Ja, så denne videoen er også i samarbeid med Junkyard. Som betyr at klærne vi får, har vi fått gratis. Og alle linkene ligger under til klærne og under. Og hvis du trykker på de linkene, så får jeg en liten provisjon av det. Eller hvis du kjøper meg gjennom linkene mine. Så ja. Så alle klærne er fra Junkyard, og jeg vet ikke hvor mange antrekk jeg har valgt ut. Jeg har valgt ut ting som jeg tror han liker, og... Og ja, så... Du kan egentlig... Plukke ut hva du vil. Buks. Jeg så ikke alle år. Sånn. Ja, det er en New Yankees fra New Era. Eller New Era fra New Yankees, eller et eller annet. I størrelsen small medium, som er helt svart. Og så er det den der N og Y-en der, den New Yorker. Ja, hva synes du? Greit. Du kan ikke sitte med hår foran deg. Nei, det var du som tok den på, ikke jeg. Neste ting. Sist gang så kjøpte jeg genser etter han sier hva, men det så ikke ut som at han var så gensere. Men nå har du brukt det, hettegenser. Den her er ekstra små da, den er jo kjempesvær. Den er fra, vet du hvem merket der? Nei. Sweet Skateboard, eller Skateboards. Da har du ikke sett folk har gått med den her? Sånne spørsmålstegn. Og den vanlige hettegenser i størrelsen ekstra små. Hva synes du? Jeg vet ikke, jeg har ikke hatt den på. Du må snakke litt høyere altså. Du har ikke hatt den på, nei, men hva... Men det er vel grei da. Den er ganske tynn altså, den er sikkert. Du kan klare å gå på det, ja. Så, hva tror du dette er da? Ja, jeg spurte ikke. Hva er det? Nike! T-skjorte fra Adidas. Da ble den der i small. Hvis den, den var ikke ekstra small. Men den ser sånn her ut. Den greier der, og så... Ja. Nå var det fin, ass. Du suger til det her, ass. Ja, sorry, da. Jeg kan ikke... Men hvis den er for stor, så er det bare å bruke den litt stor, eller vente til den passer. Jeg prøvde å finne en skjorte til den, fordi jeg synes at skjorter er ganske fine. Ja, den her er i ekstra små, så den burde ikke være for svær. Den er ikke så svær. Den er fra merket Dickies, som er sånn skateboard-merke. Og den ser sånn her ut. Det er en vanlig flanell-skjorte. Går an å bruke den til pent og til vanlig, da. Med t-skjorte og så åpne opp og sånn. Ja, hva synes du da? Hæ? Syns du? Jo, sikkert den er bra, for jeg har en like. Du har en med hette, og du har ikke brukt den med hette. Jo, jeg har brukt den. Ah, en bukse. Uten hull. Kan hende den her er litt liten, men den er ganske stretchy da, men jeg håper ikke. Den skal ikke være helt stram. Kan hende jeg tok en stram. Er ikke det en jentebukse? Nei, det er guttebukse. Se, det er guttebukse der. Tight. Ja, samme av det. Men ja, vi får se. Jeg har ikke så glad i tightbukser og sånn. Du vet hva Vans er. Du har sett folk som går med Vans. Jeg må oppdatere på klesbråten her. Det er en vanlig død, den passer hvertfall. En vanlig liten søt t-skjorte fra Vans, som er hvit med... Ja, nå er det ekstra små. Den kan du bruke vel? Ja. Ja. Egentlig bare vanlig hvit, fin t-skjorte. Hva er det? Jeg får frysing. Så har jeg en t-skjorte til, før jeg har to ting igjen. Levis t-skjorte, det er ikke så mange som har det. På din alder. Ja. Dritfint, hvertfall. Ja, det er en Levi's t-skjorte ekstra små. Søt og liten t-skjorte. Kjempesøt og liten, da. Ja, jeg vet ikke, jeg. Du vet ikke, det er jo bare å ta den på deg. Det er dritfint med gutter i Levi's t-skjorte, så jeg måtte bare kjøpe det på en gang. Og så det siste! Av klær. Er en Ola-jakke. Det bruker jeg ikke. Men mamma synes det var fint, og du har den på i videoen. Sånn fra Dr. Ni med sånn Ola-jakke. Da mener jeg at den skal være litt oversized. Den ser jo ikke teit ut på deg da, med svarte bukser. Ja, men du kan prøve. Går an å gjøre det kult, skjønner du? Ja, men ikke på sko. I hvert fall, jeg synes det er kjempefint med gutter med hettegenser og olajakke og for eksempel. Derfor jeg kjøpte dem. Og det siste kan du åpne selv. Det er noen skatesko. Ja. Synes du de var kule? Hæ? Synes du de var kule? Ja, sikkert. Ja, det er Nike et eller annet. Og ja, de er i størrelsen 40. De er for stort. Prøv da. Prøv da. Ta de på. Var de veldig svære? Jo. Ja, gå litt da. Så jeg får se. Hvordan ta såle oppi og sånn da?
Ja, det vil du si. Ja, i hvert fall, jeg syntes det var kjempekul, så var det derfor jeg kjøpte. Hva synes du? Jeg gjorde greit. Hva synes du med alle klærne og sånn? Jo, jeg sa greit. Hvis dere likte videoen, så gjerne inn en thumbs up, og så link. Kan du sitte stille? Nå kommer en video på hans Ivarsen-kanal ganske snart. Her gjør du det? Med meg, ja. Unboxing, vi kan ikke si hva vi har unboxer enda, men det blir fett. Så jeg linker kanalen til hans Ivar under, og så får du gjerne abonnere på ham. Tusen takk for å se på denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det! Ha. Okay.